Nu ikväll så fick jag nog. Och jag tog en avgörelse där och då, där jag tog och fjärna bägge två videon. Och det är också första gången jag har slatt en video från den här kanalen. Och jag är egentligen inte så förnöjd med det. Ok, la oss gå rett på sak her. Det som har skjedd nå er at Ole har slettet begge videoene sine som han lagde om Christ HD. Den første videoen hvor han kallet Christ for å være en løgner. Og den andre videoen hvor han da tok og responderte på hatet fra Christ sine fans som ikke klarte å erkjenne at YouTube-idolet deres var en løgner. Og det som basically har skjedd nå er at Ole, han har forrådt oss. Han har slettet videoene sine. Han har gått et enormt skritt tilbake. Men er det egentlig Ole? Er det Ole som har forrådt oss? Jeg tror faktisk ikke det. Jeg har en teori, og bare hør veldig, veldig nøye på det ordet der. Teori om at det ikke er Oles avgjørelse. Jeg tror at det er Nordic Screens som har gått frem nå og bedt Ole om å fjerne videoen sin om Christ i en form for mekling mellom de to partene for å ikke ende opp med noe YouTube-drama innad i nettverket. Christ HD og Voldelig Ole er jo tross alt i det samme nettverket, og grunnen til at jeg tror akkurat det her er først og fremst fordi jeg vet at Ole er 100% klar over at det han gjorde i videoen sin, det var det ingenting galt med. Han tok ikke og direkte kalte Christ en løgner. Altså, jeg gjør det, ikke sant? Jeg gjør det. Men Ole gjorde ikke det engang. Ole kom med en teori. Han kom med en saklig video der han kallet Christ. Han hadde veldig, veldig god argumentasjon for det han mente. Og det var en saklig og ordentlig video. Og i tillegg så sa han også, og gjorde det veldig tydelig, at han ikke ønsket å spre noe hat mot Christ sin kanal. Og at han ikke ville at noen av sine fans skulle gå over og skrive et stygge kommentarer eller lignende, ikke sant? Men likevel, likevel så går videoen ned. Og det her er først og fremst etter det at jeg vet at Ole er klar over at det ikke var noe galt med videoen. Pluss det faktum at Ole lagde også en responsvideo på den første videoen der han kallet ut guys. Og der gjorde han det veldig, veldig klart at han ikke angret på absolutt noe av det han hadde sagt eller gjort. Og det samme sier han i den videoen som kom ut i dag, der han sier at jeg gir opp. Og det er ikke han som gir opp. Altså, jeg har hvertfall en teori om det, ok? Og jeg føler at jeg har veldig, veldig mye grunnlag for akkurat den teorien her. Jeg er veldig, veldig spent på å høre hva dere har å si om hele opplegget. Jeg har hvertfall en veldig sterk mistanke om at det her er en form for konfliktmegling mellom Nordic Streets og Christ, i hvert fall. Og så har han klagd så mye nå til Nordic. Og sagt at jeg ble deprimert av at Ole kalte meg en løgner, selv om jeg er det. Sammen gå, eller i hvert fall gå innom og sjekk Truls sin kanal. Jeg vet ikke om den kommer ut i morgen eller hva den gjør for noe, men Truls kommer i hvert fall å legge ut en video. Så snart han kontaktet meg på Facebook her for noen minutter siden, hvor han pratet om en video han gjerne ville opplåse som han ønsket min godkjennelse av. Så har han også invitert meg til kontorene for å ta en liten pratende drama. Jeg tenker det egentlig bare er bra for meg. Fordi jeg har vært veldig deprimert når det kommer til dette her, og det er ikke noe gøy å være oppe i drama og bli beskyldt for ting man ikke har gjort, ikke sant? Ikke sant? Ja, det er greit liksom, ok, du ble deprimert og alt sånt, men dumt for deg da! Ingen fucking bryr seg! Det er sånn, ok, du lyver i videoen din, en person kaller deg ut, nobody fucking cares! Ikke sant? Det er så tragisk at ting skal være på den måten her. Jeg satt og så, eller jeg fikk med meg fra Christ's stream i går, at han satt og fortalte om at han skulle til Nordic da, sine kontor, for å snakke med Ivar og Truls. Jeg vet ikke hvorfor Truls er her, men han skal tydelig snakke med Truls også da. Det kan være fordi, ja, da får han en liten godsnakk da med YouTube-idolet sitt, og kanskje han ikke blir så deprimert da, ikke sant? Men poenget mitt da, er at han skal tydeligvis i noe mekling der. Jeg vet ikke om han kanskje allerede har vært der, eller hva enn måtte være. Men jeg ser for meg i hvert fall at Nordic da har gått til Ole og sagt at ok, hvis denne meklingen skal gå så smertefritt som overhovedet mulig, så hadde det vært veldig fint om du
da hadde slettet de videoene. Og det, liksom, når jeg sier det på den måten der, Ole, du må slette videoene, for da får vi en mer smertefri konfliktmekling, ikke sant? Så høres det greit ut. Men hvis jeg sier det på den måten her da, Ole, du lagde en video som gjorde en liten gutt lei seg. Du må slette den. Det er ingenting galt med videoen, men du må slette den, ikke sant? Og det er det som har skjedd. Det er rett og slett det som har skjedd. Ole har laget en video som ikke hadde noe konflikt med YouTube sine retningslinjer, eller noen form for retningslinjer utenfor YouTube, for den saks skyld. Og så vidt jeg vet, så skal den ikke ha noe konflikt med Nordic Screens sine retningslinjer heller. Likevel, så blir den sensurert. For det er det det heter. Det heter å sensurere en video. Og, altså, igjen da, jeg understreker det her. Dette er en teori, ok? Og jeg vet at jeg er helt lobbyist liksom, om den teorien her. Og jeg gleder meg skikkelig til å høre hva dere har å si om det. Og om dere har noen andre teorier om det. Om dere kanskje har en forklaring på hvorfor i så fall Ole plutselig skulle fått skyldfølelse for nothing whatsoever. Men uansett, folkens, så var det det jeg hadde på hjertet om det. Og det her er noe som trigger meg. Jeg blir skikkelig offended på. Jeg merker at det her er ikke greit, liksom. Så det blir spennende å se hva som skjer videre, eller om hele saken bare dør. Det er, jeg vet ikke, det er, fordi, altså, problemet er, det jeg lurer på nå, er, ok, kommer det her til å fortsette? Er det sånn at neste gang Ole lager en video som familiebarnsfaren synes er litt for drøy for mine 12-åringer, så blir den sensurert, liksom? Er det slik det fungerer? Vi får se. Fremtiden har mye å by på, og jeg kommer i hvert fall til å følge med og kommentere og si ifra om jeg ser noe mer sensur, for det er ikke greit. Uansett, folkens, tusen takk for at dere så på denne videoen der, så snakkes vi i neste episode av Hva enn jeg lager. Goodbye, goodbye.